Ja, det på tide å se på krafttilsettingen I det moderne speikastet. Vi har snakket om grunnteoriene frem til nå, da. Men nå skal vi se litt nærmere på hvordan kraften settes inn I stangen. I dag det jo sånn at den nederste arm, som den viktigste armen, den har lengst bevegelse, og nederste armen motoren I kastet. Uansett om du hiver fra venstre siden, eller fra høyre siden, så den nederste armen, viktigste armen. Før I tiden så kastet de med høyre armen, den klassiske speivarianten. Så det var på grunn av andre stangaksjoner, og ofte lengre liner. I dag har vi kjappe stangaksjoner, og ofte korte skyteklumper, og da har vi en kort og veldig effektiv og kraftbesparende teknikk. Det jeg gjør når jeg starter kastet, det at jeg beveger stangen I fronten av kroppen sånn. Og når jeg da starter på den linja med stangtuppen, som da skal sette ned fortommen I vattnet, det første jeg gjør der da, det at jeg lukker vinkelen mellom overarmen og underarmen på øverste arm. Og så, samtidig som jeg gjør det, så beveger jeg venstren ut fra kroppen. Det gjør at jeg får en sånn pendelbevegelse. For når jeg kaster bakover, så går jeg ut med venstren først der, og fremover igjen I fremkastet, så det også venstren som beveges først. Og da ser du at jeg får en lengre bevegelse enn høyre armen faktisk har, øverste arm har. Sånn som det der. Når vi tenker på selve ankringen av fortommen I vattnet, så vi ganske avhengig av at den lander helt beint. At fortommen lander I hele sin lengde. Og hvis du tenker på det at du beveger stangen rett ut fra kroppen, fra navlen og rett ut, så vil du da få en bein bevegelse med stangtoppen, noen ting som fører til en helt bein nedlegg da, av fortommen. Kommer jeg sånn, går jeg rett ut fra kroppen der, og så går jeg opp da fra Dan Speibok da. Og denne teknikken her, den bruker jeg uansett på spei og snake roll og alle kombinasjoner. Så den ladder stangen veldig bra. Men det vi avhengig av, det å få til denne kontante stoppen I fremre posisjon, når vi skal skyte snøret utover elva. Og det betyr at når du da beveger armen fra drømmeposisjonen som her, når fortommen treffer vattnet, hvis du kan stå sånn da, det en god posisjon. Så beveger jeg nederste arm inn til kroppen, og når jeg treffer kroppen, så skal jeg stoppe stangen. Da vil stangen ha en høy posisjon der, og hvis jeg slipper snøret samtidig da, da kaster jeg effektivt, langt og flott. Men jeg nødt til å ha den kontante stoppen der. Og med den reima her, så får jeg en helt annen indikasjon på akkurat det. Hvis jeg tar av meg den, så det lettere at du da treffer I kroppen, og så beveger du frem igjen, og det dreper kastet. Det ikke bra. Så for å få trent seg opp på det her, så jo denne reima her utrolig effektiv, for da får ikke jeg presset frem hånda mi. Da det stopp der. Og klarer jeg å utføre dette her, da vil du kaste veldig langt og effektivt, I trange posisjoner, og ikke minst I vind. Så dette her veldig viktig å trene på I forbindelse med moderne fluekasting med kjappe stenger og skyteklumper.